I går kveld kom endelig nyheten om at Moss lufthavn Rygge skal legges ned. Det betyr at 1000 arbeidsplasser ser ut til å gå tapt. Og i går kveld hadde Høyre fylkesstyremøte i Østfold, og hva ble sagt om deres egen regjering på det møtet, Tage Pettersen, du er ordfører for Høyre i Moss? Nei, det er klart. Det var et tema som var heftig diskutert i går kveld, og vi gjør det vi kan nå overfor regjering og vår stortingsgruppe frem mot revidert nasjonalbudsjett, og legger det vi har av tyngde på at dette må være tema i de forhandlingene som nå pågår. Det ryktes at Høyre i Rygge har mistet en del medlemmer. Har dere også mistet medlemmer i Moss? Ja, da vi ser både i Mosseregionen og i Østfold generelt at vi har mistet flere medlemmer. Dette er en sak som selvfølgelig engasjerer veldig mange, og hvor Høyre i Østfold har vært veldig tydelig på at vi har vært uenige med flertallet på Stortinget og vårt eget parti, og har jobbet veldig aktivt. Men så langt har vi dessverre ikke lykkes. Hva forventer du regjeringen skal gjøre nå? Jeg forventer at dette er et tema som grundig debatteres i forhandlingene i Stortinget nå om revidert. Jeg hører at flere av samarbeidspartiene sier at de vil løfte dette temaet opp på dagsorden, og så får vi håpe de også konkluderer med at de salderer bort denne fiskalavgiften. Inger-Lise Skartlien, du er Arbeiderparti-ordfører i Rygge, og regner du saken som avgjort, eller har du også tro på at det kan skje noe revidert? Man må jo ha trua, og jeg håper jo at det skjer noe i revidert. Flere av regjeringspartiene har, som Tage Pettersen sier, signalisert at de kan være åpne for dialog, og jeg synes absolutt at de skal gripe sjansen. Det finnes andre måter å dekke inn denne avgiften på enn å ty til disse tiltakene og innføre denne flypassasjeravgiften. Men nå sier Erna Solberg på sin Facebook-side, det der hun har uttalt seg nå, sier at det er vel noe som tyder på at Ryanair kanskje velger å fly på andre flyplasser der, og ikke har tatt seg veldig nøye på den flypassasjeravgiften. Er du helt sikker på at det er den som utløser det? Det som er viktig for Rygge, det er jo baseflyene. Om Ryanair flyr på andre flyplasser, så gir ikke det inntekter nok til at man kan drive en flyplass, og Rygge er dessverre avhengig av inntektene fra Ryanair. Men så handler ikke dette om Ryanair, dette handler om en avgift som vil fjerne mellom 4 og 5 000 arbeidsplasser over hele Norge. Men det er jo Ryanair dette har stått og falt på, og har egentlig flyplassstyret gjort en god nok jobb når de har gjort seg så avhengig av Ryanair? Det er vanskelig å drive regionale flyplasser i Norge, og jeg tror dette har vært fokus helt fra dag 1 for flyplassstyret. Så har det vært lite fokus på de andre flyplassene og konsekvensene det vil få, de selskapene som da ikke er Ryanair, men jeg tror det også kommer til å bli løftet fram i tida som kommer. Hvordan er situasjonen nå egentlig i Østfold når det gjelder å skaffe seg alternative arbeidsplasser for de 500-1000 familiene som nå går ledige? Det er vanskelig. Vi har i Mosseregionen jobbet lenge med å skape ny næringsvirksomhet. Siden Pettersson ble lagt ned, så har vi hatt et prosjekt gående, og ja, det er vanskelig. Tage Pettersson kan også si noe om det. Ja, du har bedt om en tiltakspakke, Tage Pettersen, men jeg har fått i retur fra NAV at arbeidsledigheten faktisk har gått ned i Østfold-regionen. Ja. Det er ikke så svart som dere prøver. Nei, det er helt riktig at arbeidsledigheten i Østfold og deler av Østlandet har gått ned, men utgangspunktet til Østfold er jo et helt annet enn utgangspunktet til fylkene på Sør- og Vestland, og arbeidsledigheten i Moss er allerede på 3,9%, altså langt over veldig mange av kommunene på Sør- og Vestlandet, og får vi 1000 nye mennesker som nå mister arbeidet sitt på flyplassen og næringene rundt, så er det klart at dette får dramatiske konsekvenser. Og når regjeringen da har lagt opp en tiltakspakke som er helt målrettet mot Sør- og Vestlandet, så er det klart at vi blir rammet dobbelt opp i fylket vårt. Ja, men hva er det konkret du vil ha? Nei, det som vi konkret vil ha er jo det samme som for så vidt resten av landet, at de tiltakene som nå er iverksatt i kommuner med arbeidsledighet over landsgjennomsnittet på Sør- og Vestlandet, de får en del av krisepakka som regjeringen har lagt frem i form av vedlikehold og investeringer. Like viktig er det jo, som også fylkesstyret til Østfold Høyre fokuserer på, hvis vi ikke klarer å berge flyplassen, diskutere statlige arbeidsplasser, andre tiltak som gjør at Østfold også kommer med i vurderingene når vi snakker om tiltak for å skape nye arbeidsplasser. Hverken arbeidsministeren eller finansministeren hadde lyst til å møte dere her i Politisk kvarter i dag, men finansministeren stiller i hvert fall i Stortingets spørretime klokken 10 i dag, og vi får anta at de begge har hørt på dere nå. Uansett, hjertelig takk til ordfører både i Moss og Rygge. Politisk kvarter i dag, det var vi, Lilla Sølhusvik. Jeg minner om at du kan laste oss ned på podcast når som helst.